morgen. God morgen. Vi vant ikke noe penger i dag, men vi fikk en stjerne. Det er vår første stjerne. Hvis vi får 9 til, så får vi 50 000. Nå skal vi si at vi så å si må ha en stjerne hver dag. Ja, så jeg tror ikke det blir det, for å si det sånn. Nope. I sjokoladekalenderen i dag. Så for det første så kapper jeg hodet av snømannen. Nei, men. Men jeg får en snømann inn jo. Sånn oppførsel, Pia. Ja. Jeg sparer den til etterpå, så slipper jeg å åpne den andre kalenderen med mat i munnen. Og i dag er det 12. Det er den. Litt sånn samme størrelse som jeg fikk i går. What's this? Det er i hvert fall enkelt å få dem ut, da. Sweet almond oil håndkrem. Ah, fancy. Så mens Pia fikser et eller annet som står på ommen, så... Hvilken dato er det i dag? 12? 12? Det er riktig. Hva er det her? Midt på brettet! Jeg kan legge opp i egg, da. Rett i nebbet. Som han... Oi, Grim hadde sagt. Ja, takk. Dang. En bjelle. Oi, en bjelle. Au. Så er det skumnissetur. Ha! A big nisse. Ikke vil fokusere på det da, der. Yay. Den skal jeg dele med Pia. For nå er det her den andre gangen jeg åpner stor luke. Jo, men... Så er det min tur til å åpne Bodyshop-kalenderen i dag. Og vi er halvveis til julaften i år, folkens. Nei, i år, faktisk. Halvveis til julaften. I dag. Herregud. En lang og tynn en. Hva står det? Goodness makes gorgeous. That's so true. Skal vi se da. Hva dette her er. Upsi. En blyant. Eye definer. Så det er en eyeliner. Kult. Og blant annet en sånn kjempesort. Jeg føler jeg har sett meg i den posisjonen her mange ganger før. Men jeg sitter og redigerer. Redigere. Jeg og Pia fikk jo filma, jeg tror det var 6 videoer vi fikk filma på lørdagen. Mange av dem var bloggmessvideoer, men vi fikk også filma 2 videoer til neste år. Noe som vi er litt sånn, prøver å være litt flinke på da, og ta også redigere, eller både filme og redigere videoer til neste år, sånn at vi ligger liksom føre da. Fordi i år så har det liksom blitt så mye, fordi vi skal liksom ha tid til så mye annet også, så har vi liksom følt at vi ofte filmer videoene dagen før og sånn, så vi har lyst til å bli litt flinkere på å planlegge, og ja, bare det å ligge føre med filming og redigering og sånne ting. For vi har planlagt både januar og februar neste år, har vi ferdig med hvilke videoer vi vil legge ut. Så det blir spennende. Men jeg sitter i hvert fall og redigerer. Jeg har fått redigert 2 videoer. Jeg rekker en til før jeg må kjøre. Jeg skal spise middag sammen med kjæresten min i dag, og så skal vi komme mamma på besøk til henne, fordi at han skal hjelpe henne med noen PC-greier. Og så skal vi ut og handle julegaver. Vi må kjøpe julegaver til nevøen og nesa hennes. Så da skal vi fikse det. Så ja, jeg har også tatt meg neglelakk i dag. Woohoo! Nå har jeg gått 2 dager uten, og jeg bare sånn, jeg kjenner det på meg, at jeg bare sånn, ikke bit negler, så nå måtte jeg ta på meg neglelakk. Og jeg har tatt på meg den som jeg hadde på meg forrige gang. Jeg husker ikke hva de her heter, men det er fra L'Oreal. Det er de som Pia er så glad i, de som er litt sånn rutete flaske. Og fargen, det er 664 i Grage Amoureux. Ikke sant? Altså, fransk og meg, vet du, det går sammen som olje og vann. Er det ikke det som går så dårlig sammen da? Jeg vet ikke.
Men i hvert fall, nå er snart videoen ferdig med å lagre. Det jeg har lagret her er faktisk årets siste mat på lørdag-video. Fordi både julaften og nyttårsaften kommer det andre typer videoer enn matlagingsvideoer. Men ikke vær redd, fordi matlagingsvideoene er tilbake neste år, men da er det mat på mandag. Så, yay! Så den forsvinner ikke, det er bare siste i år. Skjønner dere hva det er? Det er ikke medisterkaker. Altså, det her er medisterkaker, men det er ikke det vi har laget video på da, for å si det sånn. Jeg gatt virkelig ikke å lage meg noe middag i dag. Sånn fancy greier, så jeg bare kjøpte en sånn Toro, sånn... Som du tar i mikroen i 3 minutter, og så plister den på når den er ferdig. Det her er pasta carbonara. Og så skal jeg bare se på litt YouTube-videoer og vlogmas-videoer mens jeg spiser. Og så skal jeg ordne litt her. Tine kommer og spiser frokost sammen med meg i morgen tidlig før jeg skal på jobb. Så hun kommer hit klokka 8:30 kommer hun. Så jeg må være ferdig dusja og sånt til det selvfølgelig da, sånn at hun ikke kommer hit til en halvferdig Pia. Men... Det var veldig koselig at hun hadde lyst til å komme på frokost, og man gjør jo aldri sånn her, liksom sånn... Det er sjelden jeg finner på noe før jeg skal på jobb, for å si det sånn, men det skal bli veldig koselig. Gratulerer så mye med dagen, Victor. Vi fikk beskjed om at du hadde bursdag 13. desember, og det er jo i dag, men vi gratulerer deg dagen før, sånn at du skal få gratulasjonen på bursdagen din, men det gjør ikke noe. Så gratulerer så mye med dagen! Jeg tror ikke jeg kan forklare dere hvor kaldt det er her. Herregud, jeg holder på å fryse her. Vi har fortsatt ikke fått bært ut stash i boden, men Guro sa hun skulle få gjort det i morgen. Jeg tenkte jeg skulle ta kjøkkenet siden Kine kommer. På frokost i morgen, pluss at jeg klarer nå ikke å sitte stille lenger, for jeg sitter bare og rister. Jeg syntes liksom ikke det var kaldt når jeg kom hjem, og så jo mer jeg satt, jeg tror det er også litt fordi at jeg er så sliten og trøtt. Så det er sikkert det som gjør det litt grann nå, men jeg liker hva er da. Er det mulig? Ok, jeg må... Snu dere ditt da, så får dere være med og rydde. Ganske sikker på at dette var noe Guro skulle ha, men det glemte hun. Men Guro har vært ordentlig flink i dag og fått redigert 3 videoer. Og det er greit, for da vi har ikke filmet den som skal ut på onsdagen, har det vel? Den har vi ikke filmet enda, så den er litt vanskelig å få redigert. Jeg har helt glemt at vi hamstret havregrøt i London. Jeg kan jo ta det til frokost en dag. Ikke morgen da, for da kommer jo Kine. Og så sa Guro det at pappen var tømt, så jeg lurer på om jeg må gå ut med noe papp etterpå. Jeg merker at det er et ork. Jeg merker at jeg er skikkelig sliten etter jobben i dag. Vi fikk vare på jobb i dag, så det har liksom vært nok å gjøre der også, for å si det sånn. Og da merker jeg at jeg egentlig, når jeg kommer hjem fra jobb da, så er jeg litt sånn giddalaus. Det må jeg bare innrømme. Men jeg har jo litt lyst til at det skal være litt koselig når Kine kommer på nå der på sin middag. Frokost. Men i går så fikk jeg endelig pakka inn gavene til Guro, men jeg lurer på om det er en gave til jeg ikke har pakket inn. Men jeg gjemte den fordi at Guro ikke skulle finne den. Og nå er jeg ikke helt sikker på hvor jeg gjemte den. I morgen etter jobb så skal vi spise middag her sammen med mamma og Petter. Jeg og Guro har i hvert fall 2 eller 3 videoer vi må filme. Vi må også filme en ny bakevideo sammen med mamma. Men der er alt klart. Vi skal blant annet bruke den her, og før dere spør sånn nei, vi skal ikke bake sjokoladekake, for da hadde vi jo ikke brukt 1, 2, 3 pose, men sjokoladekake er en ingrediens da. Guro var så bekymret til moren din da, fordi hun ikke hadde fått reklamen sin nå. Men jeg kan sortere ut, for hvis jeg tar vare på det til mat, så kan jeg kaste det andre.
Left av, nei, trenger vi ikke. Mat, staples, trenger vi ikke, heller ikke. Ops, nå var vi på Ops i dag, men jeg vet ikke om hvor godt det er å sjekke tilbudet, så jeg tar vare på dem også. Kid kan vi kaste. Coop Extra. Oh, 40% på alt taco. Det blir kanskje ikke så mye taco i jula. Jeg kunne fint, ikke på julaften, men jeg kan jo fint spise taco resten av jula. Har vi først snakket om det? Reklame fra jula. Det var verdens dårligste støk. Jeg bruker alltid veldig mye teip når jeg pakker inn. Like greit, for da vet jeg at den ikke går opp. Jeg slår ikke Robin, for å si det sånn. Robin er veldig glad i teip. Han bruker mer teip enn han bruker papir, for å si det sånn. Noe som er absolutt noe av skjermen med å få gave av Robin. Det var siste gaven til Petter pakka inn. Eller den her er jo til Guro og Petter da, så det er felles gave, men da er jeg offisielt ferdig med Petter. Egentlig ikke, når jeg tenker etter. For jeg og Guro har jo kjøpt, eller vi trodde vi kjøpte en ting til Petter fra meg og Guro. Og vi har jo planer om å kjøpe det, men vi trodde vi hadde bestilt det på nettet. Viser seg at det har vi ikke gjort. Og Guro var liksom sånn, hun gikk hjem og bare snakket om at hun syntes det var så merkelig hvordan den gaven ikke kom. Og så til slutt så fant vi ut at vi kunne jo ta oss og sjekke om det sto noe på den liksom bekreftelsesmailen da. Om det sto noe der at han var midlertidig utsolgt eller et eller annet. Men vi finner ikke noe bekreftelsesmail, så vi har ikke kjøpt det, er egentlig tingen da. Så da får vi den ikke i posten heller, gutt. Det skulle vært voldsomt tilfeldigheter hvis stedet vi skulle kjøpt den hadde tilfeldigvis sendt den til oss. Hvorfor skulle det skje, liksom? Så da Guro sa at hun skulle kjøre innom butikken og sjekke om hun kunne finne den der, da. Og så heller kjøpe den i butikken i stedet for på nettet. Dette var fryktelig vanskelig å få til med en hånd, da. Ta-ta! Og da kan vi gå og legge den under juletreet med en gang, siden vi har jo pyntet juletreet. Nå jeg ser at kontaktet i juletreet står ikke på, da. Men det er ikke så farlig. Ta-ta! Da er den ferdig også, men jeg lurer på hvor jeg gjorde den. Jeg kan ikke huske å pakke den inn. Ja. Jeg kommer så absolutt ikke over konserten vi var på i går heller, for å si det sånn. Jeg glemte helt det å nevne, for vi traff en dame også som kom bort og sa hei til oss. Men som alltid så tar jeg og Guro Viv. Vi gjør virkelig et godt inntrykk når folk kommer bort til oss, sånn for vi glemte å spørre om hva hun het eller noen ting, så det var derfor jeg ikke snakket om henne i går. Men det var utrolig koselig å treffe deg også, hvis du ser det her. Men, og beklager at jeg og Guro bare står der, og at vi snakket jo med henne. Det er bare at høfligheten bare fyker ut av vinduet, så vi glemte å liksom presentere oss, vi glemte å spørre hva hun het. Fail. Vi må være flinkere til det greiene der, ass. Oppførsel, oppførsel. Mamma har oppdratt oss bedre enn det.
Guro fortalte meg det at Victor har bursdag i morgen, eller i dag når dere ser på det. Så derfor så sier jeg gratulerer så mye med dagen, Victor. Håper du får en kjempefin bursdag. Kos deg masse, og så håper jeg du får hvertfall en liten kakebit. Da tror jeg jeg sier natta. Nå er jeg kjempetrøtt og enda mer sliten enn jeg begynte å rydde. Neida, det er ikke så ille. Men jeg tror jeg skal gå og legge meg sånn at jeg... I hvert fall har det ene øyet oppe når Kine kom på frokost i morgen. Vi ses i morgen. Ha en flott dag, og så snakkes vi. Natta!